Hej og velkommen. Hette Åsa Tja Synergi. Jeg fer at vise deg hvordan skal logge av for å komme og Skype til oss som vi tar til dømes i Teams. Til en av to har funnet en teltepost. Og her i telteposten et løgn i år, og at jeg skal lykke vidt om jeg sitter frem. Du har funnet en teltepost som ser nækka så jeg ut. Dette fyrir Gerald, ser nækka så jeg ut. Og du skulle gjerne ha funnet en brukare og et løgn i år. Og i telteposten. Og ta til skal logge inn, så skal du bruke en bestemt browser. Det så leis at det ikke lika mye hva for browser du bruker. Hese browserne her Goer, altså Goer, hese som her, det Chrome, Microsoft Edge, det nødvendigste browseren det han spilt nødvendig, det nok så nødvendig, til Microsoft, eller Safari. Hese kan du bruke, men du kan ikke bruke til døms Firefox eller Exploreren. Så sørg for det at du har en av hesen browserne. Jeg får nå vise deg hvordan jeg gjør det, da jeg har Google Chrome, bruker jeg her på et. Og det som jeg får at gjøre det at jeg får ikke logge inn og ta meg selv. Jeg bare nå logge inn som meg. Men for ikke å komme i kampelasje med en egna brukere, så får jeg logge av ved en inkognito vinter eller en in private til det samme. Og det ligger her oppe i prikken her, og han sier enten eiter det inkognito eller in private. Så jeg klikker av inkognito, og så kan du logge av. Og her skriver jeg www.office.com, så kommer jeg her. Og nå har vi akkurat, nå kan jeg lukke logge ut, jeg skal lukke vise at jeg har akkurat logget ut, ja, men www.office.com, og så kan jeg usa en, så skal du skrive mailadressene som du finner fra oss. Jeg får skrive en mailadresse. Skrive mailadressene, brukeren, og så next, og så løgngjøre. Så kommer vi inn og henter brukeren. Nå har vi logget inn, vi bruker noen og løgngjøren som jeg finner sendende fra Synergi, altså til at du skal huske ham. Og her først så forutene som høyre til henne brukeren. Men i det får vi lykke at hitte på Teams, så jeg klikker på Teams. Det skal du eisen gjøre. Kjøtt her. Og så først du henter ruten fram. Og da skal du være oppmerksom på at Microsoft Røyne lokker det at downloada appene, altså forrute Teams. Men det skal du ikke gjøre. Det så kommer at du kan blasje uten egna brukere. Så du skal i stedet for ikke klikke her, men du skal klikke her, use the web app instead. Så skal jeg for å genka 4 av nettene og browserne. Og så sier du her i hva det for brukere for Skype til Team. Hvis du klikker her i det kommer typisk inn og her, klikker av Teams her på så skal du Skype nummer typisk deg her. Til dømes, hvis du skal Skype 23, så klikker du her, klokkan 12, klikker her og inn generell, så sier du Skype kommer fram her. Etter hvis du skal inn her, så trykker generell, så sier du velkommen på inn her. Og til velkommen på inn her kan du klikke av See More, så kan du lese sin om etter Skype, hva skal du ha klart, og så fremvis. Jeg håper at det løser dine problem, hvordan du skal komme inn av Skype, og at du ikke kjørt IVA, men hvis du ender IVA, ta til å lise etter og prøve det. Så ring eller skriv til min, heter min opplysninger, asakorlasnyaki.fo eller 224 ta Skype for en gang, så kan jeg ikke ta telefonene, men så kommer Annika nok å ta telefonene, men hun får nevann hjelter, så er det nekt til å ta Skype for en gang, så akkurat blir ikke til å få flere vi. Men så finner vi det ut av det. Takk for det, og jeg gleder meg at se det her av akkurat Skype.